Jeg synes det veldig fint å se hvordan de øver, både Kystverket og Sivilforsvaret og Kystvakta sammen, og alle de som hører til I beredskapen. For det jo både det å ha utstyr, det å ha gode planer, men så må man jo også øve jevnlig for å få best mulig effekt. Så det jo betryggende å se at det gjøres da på en så profesjonell og bra måte som det vi har sett I dag. Hva tenker du om den internasjonale... Statsråden vil si noe mer, ok? Jeg følger opp på det som Kompetsen sier, men også sier at det jo en kontinuerlig utvikling på å få enda bedre utstyr. Det jo noe av den jobben som Kystverket med å koordinere på vegne av staten, sørger for at den stiller enda sterkere krav fremover. Men det altså både det å ha godt mannskap, godt utstyr, vet at bruke det, og ikke minst få sørge for at ressursene finner hverandre når ulykken et faktum. Det det vi har fått, eller nå I en prosess på å observere, og så det hele veien forbedre det. Sånn at det en har tilgjengelig av utstyr I dag jo mye bedre enn det en hadde for noen år siden når ulykken var et faktum I området her. Så hadde man hatt det utstyr vi har I dag, da så ville jo en jo kunne begrense konsekvenser. Her går det gassnakere inn hver eneste dag, og nå det snakk om at det deponi for giftig avfall. Hvordan vil det sikre fjorden og området bedre for fremtiden? Så det handler jo om å sørge for at Kystverket har ressurser, at vi har en god deponistruktur, og sørge for at deponiene har tilstrekkelig med utstyr. Og så det Kystverket som hjelper oss med det rent faglige, og sørge for at vi fyller de oppgavene på best mulig måte. Kystverket nøyd med de ressursene det har I dag? Jeg tenker I forhold til når jeg stod her I 2009, så har vi fått utrolig mye mer teknisk utstyr. Vi nok blitt atskillig mer bevisst på hvordan vi øver med det utstyret. Det som jeg også har lyst til å nevne, I går åpnet vi ny trafikksentral I Brevik. Vi har en lostjeneste som fungerer I fjorden her. Det jo kanskje det viktigste for å unngå at det skal skje. Og det jeg ganske fornøyd med at det nå det 2011, det ganske mange år siden siste skjedde en stor ulykke. Jeg har I hvert fall fått sett både lenser I bruk, noe utstyr for å samle opp olje, og også hørt mer om hvordan man tenker rundt store øvelser som dette. Hvis ulykken skulle være ute, og det har vært imponerende å se hvordan dette blir koordinert, og den store interessen også som fra utlandet for å komme hit for å være med på å lære gjennom den øvelsen som her. Hva tenker dere om det internasjonale samarbeidet som dere har sett her I dag? Det jo bra at det samarbeid internasjonalt, både når det gjelder å forsterke hvis det trengs flere ressurser, så det ligger jo inne I det. Men også det at man samarbeider om kunnskap om hvordan man gjør det, og at det såpass mange observatører fra andre land som her for å lære. Hvor mange land var det som var på besøk? 44. 44? Ja. Så det jo imponerende tall det, så det bra. Altså, du har jo både norske skip og norske fartøy, men du har også svenske fartøy ute her. Du har aktører fra Danmark, Island, Tyskland som til stede rent fysisk, og så har du observatører fra 44 land så langt vekk fra som New Zealand. Det sier jo litt både om omfang av øvelsen og at vi anses å ha mye kompetanse I Norge til å bidra med det.